Hei og velkommen til en ny episode av Aksjepodden, hvor vi i dag har med oss Leif Eriksrød fra Alfred Berg Kapitalforvaltning. Velkommen hit, Leif. Takk for det, det hyggelig å være her. Veldig, veldig bra sånn vikingnavn du har. Det blir kanskje påvirket når du i utlandet. Egentlig ikke, jeg har aldri hørt den. Den grei. Du jo da, til at du står som forvalter på en del av fondene deres, så du, du har jo arbeidsoppgaven som leder for aksjeteamet. Og dere har jo hatt ganske gode resultater i Alfaberg over flere år. Er det noen sånne faktorer du vil trekke frem som hovedårsaken til at dere har slått benchmarken deres? Jeg tror vi har en veldig disiplinert tilnærming til markedet, hvor vi er flere forvaltere som bidrar i de ulike porteføljene. Og vi har jevnlige ukemøter hvor vi da går gjennom porteføljene og gjør tilpasninger som vi mener nødvendig. Vi roterer porteføljene veldig sånn sakte, men sikkert over tid. Men det viktigste for oss er jo kanskje å komme oss ut av de aksjene som er dårlige og som ikke passer inn, sånn at vi ikke blir sittende med dårlige aksjer for lenge. Det er ofte vanskelig for en forvalter å selge aksjer med tap, men det er ofte det riktige å gjøre. Så jeg tror kanskje det er en liten hemmelighet med vår. Ja, så når du bruker da ordet si, disiplinert, det er da ikke ha noen stolthet i å ta tap. Ja, og det er litt av fordelen når vi er flere personer på teamet også, for det er alltid som forvalter har en tendens til å forelske seg enkelt aksjer, og er du alene på en portfølje, så blir du da ofte litt låst i den aksjen, mens er du flere forvaltere på en portfølje, så utligner det seg litt og som i gjennomsnitt, så at selv om en er veldig forelsket en aksje, så vil de andre være et lite korrektiv da, så man blir kvitt en aksje som man ikke ideelt sett burde ha. Skjønner jeg. Så er det jo, jeg var inne og så på, når jeg så inn på nettsiden her, så er det, dere bruker sentiment, kaller dere det, som et faktor eller et innspill i forvaltningen. Kan vi kalle det teknisk analyse også, som folk skjønner hva det er? Ja, da, eller vi kan kalle det momentum. Ja, riktig. Grunnen til at vi bruker sentiment er jo egentlig at det er så gammelt at vi begynte med det egentlig før ordet momentum ble så veldig utbredt. Mm. Så jeg er bare blitt hengende litt i det gamle begrepet enda, men det handler om alle de faktorene som påvirker en aksjekurs som gjerne ligger utenfor selskapets kontroll. Mm. Mange selskaper er flinke i daglig drift, gjør riktige ting strategisk, men aksjen kan gå en helt annen vei. Mm. Så det er litt for oss å prøve å separere de to faktorer. Da. Det ene er det sentimentet, altså det som ligger på utsida av selskapets kontroll. Mm. Så er det mer det fundamentale da, som er kvaliteten på det de gjør, og kundeposisjoner, og lønnsomhet, og så videre. Ja, for du tenker at selskapet kan fokusere på å skape inntjeningen, og så er det markedet som bestemmer hvordan den inntjeningen skal prises. Ja, da, og det kan variere fra år til år. Av og til så er det visse sektorer som er kjempehotte og prises kjempehøyt. Ja. Og etterpå kan den samme sektoren prises lavt. Men det skal man på en måte ikke klandre selskapet for. Så det gjelder for oss da, det gjelder å forstå at de kreftene kan virke helt uavhengig av hverandre. Mm. Men begge er viktige for aksjekursen, så man må liksom komponere en portfølje basert på begge de input-variablene. Ja, men er det da sånn at når en sektor eller et selskap har fått en sånn historisk høy multipel, er det noe dere ser på som ensidig negativt da, eller kan det også være en del av et positivt moment? Ja, det er begge deler. Av og til så, man vet jo da fra dotcom-tiden at ingen trær vokser inn i himmelen, så på et eller annet tidspunkt så er det nok. Men det man også vet er at aksjer kan gå veldig mange 100% over sin på en måte fundamentale verdi. Og det er klart at man er over den fundamentale verdien, men kanskje ikke har lyst til å hoppe av toget, fordi man ser at her er sentimentet så sterkt, at dette kan fortsette en stund til. Mm. Så gjelder det å være litt ekstra aktsom, men ikke nødvendigvis selge for tidlig heller. Mm. Så det er litt den balansegangen, hvor gjennom en portfølje så styrer man gjerne med eksponering, da, at du kan selge litt, du trenger ikke selge alt, men at man tar det gradvis for å prøve å få med seg da, denne overshooting-perioden. Mm. Ja, det ser jeg. For du sier også at dere bruker, eller du omtaler i hvert fall, at teknisk analyse er bra som et overvåkningsverktøy. Ja. Hva er det du legger i det? Det er at skal du gjøre en grundig fundamental analyse av et selskap, så bruker du kanskje et par dager på det. Mm. Ja, det har du da 150 aksjer du skal følge.
så gjelder det på en måte å bruke den fundamentale tiden der hvor du faktisk kan få noe igjen for det. Og mange aksjer kan jo ligge i dødvann i årevis, og hvis du har gjort en kjempegrundig analyse og konkludert med et eller annet, men så bare at det kan gå en evighet for den aksjen rører seg likevel. Så derfor er det nyttig som et overvåkningsverktøy, for du kan bla gjennom chartene til alle aksjene på Oslo Børs i løpet av kvarter, og da sitte igjen med liksom, det er 3, 4, 5 stykker som du har lyst til å se litt nærmere på, og forstå hva som driver kursene da. Det kan enten være i positiv retning eller negativ retning. Mm. Ja, for jeg kan kjenne igjen det der litt, at, som sagt, hvis du finner et case som ser bra ut, og kanskje inntjeningen også har begynt å gå i riktig retning, men markedet responderer ikke, så er det da det å slippe til den lange perioden hvor du sitter og venter på at markedet blir interessert i aksjen. Mm. Er det den type ting du tenker på? Ja da. Hva er det, for da tenker jeg da er vel, dere bruker sikkert flere faktorer, men jeg har både hørt fra andre og sett det egentlig selv i litt praksis, at det å bruke noen 200 dagers glidende snitt, det er en sånn veldig effektiv faktor, er det noe dere bruker? Ja, altså det er jo derivater av det samme. Ja. Det sentrale er egentlig kursutviklingen. Mm. Så kan man lage det avledende indikatorer, enten det er RSI eller volatilitet og Bollinger eller i glidesnitt. Det er mange varianter eller mange indikatorer man kan avlede av den underliggende kursutviklingen. Så, men etter å ha holdt på noen år, så er det egentlig nok å se på selve kursutviklingen, for da vet du egentlig hvordan de andre indikatorene vil utvikle seg. Ja, riktig. Du vil på en måte utvikle en intuisjon av å se på charts? Ja, det er jo ja, som alt annet man gjør mange ganger, så fanger man ganske fort opp essensen av det chartet. Ja. Men du kan også putte inn andre variabler. Du kan putte inn sånn som estimatutvikling, er det en positiv eller negativ retning. Mm. Så du kan legge på flere informasjonskilder da, som kanskje gir deg et bedre beslutningsgrunnlag. For du ønsker jo egentlig bare å bevege deg bort fra det 50-50 situasjonen. Ja, pilkastnings... Ja, da har du gått fra 50-50 til 60-40, så har du egentlig gjort en kjempejobb. Mm. Riktig. Er det noe grense? Altså, er det noen selskap som er for små, for lite likviditet i aksjene til at det er pålitelig? Ja, det... Alle former for sånn teknisk analyse, det fordrer på en måte, eller forutsetter god likviditet, at på en måte skal mange kjøpere og mange selger en aksje. Mm. For tanken er jo at kursutviklingen skal på en måte reflektere den underliggende utviklingen i selskapet, så at hvis selskapet går bedre, så betyr det at flere og flere investere ønsker å kjøpe aksjen, og dermed pusher kursen oppover. Mm. Så det er jo egentlig hele logikken, er at det er at kursutviklingen reflekterer den underliggende utviklingen. Men er det for få investorer i aksjen, så kan det være tilfeldigheter i mye større grad da, som styrer kursutviklingen. Mm. Hva med, hvis du tenker på, hvis du ser på det generelle markedet nå, så er det jo, spesielt borte i USA, så er rakettfart all time high ganske jevnlig nå. Ser du på det som et faresignal, eller slår det positivt ut i din overhold-analyse da? Jeg skal ikke snakke så veldig detaljert om USA, jeg er ikke noen ekspert på det. Så vi konstaterer jo at de amerikanske børsene fortsetter å være sterke, og det er jo særlig disse mye omtalte Magnificent Seven da, som drar markedet der borte, sånn at men isolert sett så er det ikke noe sånn, det er ikke noe kjempestor sammenheng med Oslo Børs og amerikanske børsene, for ikke når den er så drevet av så få selskaper som den er. Ja. Så Oslo Børs har på en måte en underliggende positiv retning, det har du hatt egentlig helt tilbake til finanskrisen, det ikke har gått pent og pyntelig, og bortsett fra akkurat i noen måneder med koronanedstengningen, men en helt annen stigningstakt da enn de amerikanske børsene har gått, så at Oslo Børs er litt sånn grei en tikkere går, men den er ikke noen sånn euforisk oppgang der. Nei. Det er en moderat oppgang og moderat prising og rett og slett. Mm. Ja, nei, du har nevnt jo det før sendingen også, at dere har jo et ganske sånn konsentrert fokus på Norge og det norske markedet. Og hva, hvis du kan spille deg på en annen måte da, hva er det som er,
liksom, sånn historisk, hvilke aksjer er dere? Har dere noen sånne gjengangere som har vært favoritten deres over lang tid? Som er jo... Kanskje banksektoren er en sektor vi har likt lenge. Oppdrettssektoren har vi også likt lenge. Der har det vært litt større variasjon innenfor sektoren med... Ja, går man noen år tilbake, så gikk alle selskapene i takt. Det enten gikk det bra, eller så gikk det dårlige. Ser man de siste par årene, så har det jo et mye større skille på de gode og de dårlige, da, i form av hvilke marginer de har klart å oppnå. Dermed også aksjene utviklet seg i veldig forskjellig retning, og det så vi jo spesielt i fjor, da, 2023, hvor SalMar var en av de største positive bidragsyterne til hovedindeksen, mens Lerøy og Bakkafrost var to av de største negative bidragsyterne til hovedindeksen. Mm. Hvordan er holdningen deres til det fiskesegmentet nå? Ja, vi liker, nå er sektoren er blitt ganske stor på Oslo Børs, så vi er ikke veldig overvektet lenger, vi er ganske neutral sånn i sum. Men vi har stort sett veddemålene våre da i SalMar og i Mowi, som er de som har på en måte gjort det best på driftssiden. Forhåpentligvis også da har den laveste biologiske risikoen. Ja, og når det gjelder bank, så er det jo den store banken i Norge har levert tall i dag. Markedets dom er jo ikke positiv. Hva tenker du om det? Nei, det kommer litt i underkant, og aksjen var ned et par prosent eller så i startfall. Ja. Og det er ikke noe sånn dramatikk i det. Jeg ser jo at banken øker utbytte ganske kraftig. Men de norske bankene prises jo ganske lavt, men det er litt felles med de øvrige nordiske også, så det er ikke noen sånn rocket science der, men det er attraktive investeringer, og det er bra inntjening hos bankene. Det er ganske mye å gå på, så får man gode dividender her nå i første halvår, så får du også ned kostprisen ganske bra på de investeringene. Så jeg tror vi vil komme tilbake igjen som en god sektor i år også, selv om forventningene er ofte ganske moderate til bankaksjene. Og derfor har de også en tendens til å levere positivt på kvartalstall. Så DNB i dag var kanskje litt unntaket da, som ikke overrasket positivt, selvfølgelig at de pleier å gjøre det. Mm. Ja, du har en kjepphest at du er opptatt av at selskaper skal ha gode balanser. Og nå sier jeg ikke at bankene ikke har gode balanser, kanskje tvert imot, men der er det jo, der kan det jo komme litt overraskelser i hvert fall fra bankenes balanse. Jeg så det på DNB-tallene i dag, det er jo sånne justeringer som er veldig vanskelig å forholde seg til utenifra, ikke? Ja da, men det er klart, norske banker er veldig solide, og sånn på generell basis, grunnen til at vi liker solide selskaper, det er sånn at kostnaden ved en utvandring, altså når selskapene er underkapitaliserte og må hente penger, da blir det alltid på veldig dårlige kurser. Mm. Så at utvandringen din blir så brutal, så at du klarer liksom aldri å få igjen investeringen din, rett og slett for at utvandringen skjedde på så lave nivåer. Det er bedre å ha et selskap som på en måte kan godt komme underskudd 1 år, 2 år, 3 år, men hvis de slipper å trykke aksjer, så vil gjerne de selskapene komme tilbake igjen hvis de på en måte har en god forretningsmodell og har balanse til å stå igjennom de dårlige tidene. Mm. Da vil du på en måte få tilbake pengene dine som investor. Ja, så sånn det at det ikke er utsikter til noe penger, altså emisjonsbehov, det er sånn et av hovedkriteriene dere har for å gå inn i en aksje, eller? Ja, det er veldig viktig at man trenger man penger, så må man hente inn med en gang. Mm. Før på en måte den allmenne oppfatningen at her må det rekapitaliseres, for da vil kursen falle som en stein. Ja. Og det har man har sett det mange ganger egentlig i banksektoren også, at en gang det begynner å ryktes med emisjon, det var jo siste gangen når koronanedstengningen, og markedet begynte å frykte øke tap, og bankene måtte styrke balansen, så du at aksjene falt jo 50% pluss. Mm. Uten at de egentlig trengte å hente noe kapital, det var jo strengt at det ikke er sånn noe dramatikk i det likevel, men det er bare rykter om emisjon er egentlig nok til å fortvekk halvere en aksjekurs. Mm. Ja, som sagt, når du er da fokusert på norske markedet, så er det ikke til å unngå at du må ha et syn på olje og de som leverer til oljebransjen. Hvordan er dere posisjonert innenfor olje og oljeservice, Jan Førberg?
Ja, vi vel sånn nøytralt, svagt undervektet. Så, jeg vil si at oljeselskapene har jo fortsatt en veldig solid inntjening, så det, de står jo fjellstøtt i. Oljeprisen er relativt stabil de siste årene, altså ganske volatil, men det ikke noen sånn tydelig retning. Oljeprisen skulle man kanskje trodd var høyere, i sånn sett i lyset av den uroen som i Midtøsten. Så det skyldes det at markedet i utgangspunktet er vel forsynt, altså det er mer enn nok olje tilgjengelig i markedet, og amerikansk produksjon har økt jevnt og trutt til mange overraskelser. Saudi har kuttet hardt i sin produksjon og har mye ledig kapasitet, så at det, markedet er vel forsynt. Men det andre faktoren som har noe å si der for Oslo Børs, det er jo gassprisen, og den har vært mye svakere enn det man skulle tro. Den gikk jo helt til himmels etter Russlands invasjon av Ukraina, ja. Og da ble det jo panikk i Vesteuropa for at man ikke skulle ha nok gass tilgjengelig. Så man jo at det gikk relativt fort egentlig å fylle opp lagerne igjen ved hjelp av flytende gass, som da kommer fra enten USA eller Midtøsten. Det er fordi at asiatene skiftet da fra denne, normalt være kjøperne av denne gassen til å skifte til kull, og da gikk den gassen til Europa i stedet. Og det gikk relativt smertefritt å fylle opp de lagerne igjen. Og så var det, vinteren så langt har jo ikke vært spesielt kald nede på kontinentet, så lagertrekket er jo mye mindre enn det normalt sett er. Og da er det veldig lav etterspørsel etter gass, og prisen har kommet overraskende langt ned igjen. Ja, og nå er det jo, det er ikke noe overraskelse det, men nå kommer det jo stadig mer LNG inn i verdensmarkedet, som jeg vil tro på sikt vil bidra til å gjøre de svingningene, altså at du får færre sånne ekstreme utslag som vi hadde i Europa da i vinteren 2022. Ja, vi får håpe at markedet blir mer velfungerende i og med at du da får flere leverandørkilder enn bare den russiske rørledningsgassen, for at den kunne utkonkurrere hva som helst, i stedet for det er jo billigste tilgjengelige kilden. Og at asiaten tar og skifter tilbake fra kull til gass, sånn at man får et mer velfungerende globalt marked på gass, i stedet for at du har disse regionale markedene som har levd litt hvert sitt liv. Ja, og det var jo gull for norske selskaper i en sånn 12-18 måneders periode der. Ja da. Men det er ikke normalen. Nei, men det er klart, det blir spennende å se hvor blir den nye likevektsprisen i Europa. Altså fordi at sånn som Equinor da, som eksporterer mestparten av sin gass i rør til kontinentet. Ja. De er jo nå på en måte kostleder i Europa når man ser bort fra Russland. Så hvis man på en måte får et nivå som da reflekterer kostnaden ved å skipe gass flytende da fra USA eller Midtøsten til Europa, så vil jo den virksomheten være utrolig lønnsom for Equinor. Men akkurat på kort sikt så ligger vel kanskje spotprisen litt under der. Fordi lagerne er så fulle, sånn at det blir spennende å se de neste par årene egentlig, hva kan man forvente er en slags sånn langsiktig likevektspris da for gass i Europa. Ut fra det du sa, ja, som du har nevnt tidligere om viktigheten av solide balanser, så er sånn oljeservice, er det noe du har vært forsiktig med å ta i, eller? Ja, vi har ikke hatt så mye. Vi har økt litt der siste året. Det er som i takt med at de selskapene har kommet ut av skifteretten og blitt refinansiert. For at det er etterspørsel til tjenestene, det er jo på en måte udiskutabelt. Jeg er kanskje litt overdrevet å snakke om den supersyklen som mange snakker om. Den virker litt tvilsom da, med tanke på hvor velforsynt oljemarkedet er. Så det er store forskjeller i verdikjeden der, men man ser sånn som sider eller sånt, etter å ha kommet ut av refinansieringen, så er det jo en decent cashflow, de er jo sånn til å kjøpe tilbake egne aksjer, så de gjør på en måte aksjonærvennlig tiltak. Men aksjen er jo for så vidt repriset da, de siste par årene, så det er ikke noe sånn spesielt billig sektor lenger, det er det ikke. Men den er investerbar. Men dere vil typisk vente med å gå inn i den type selskaper til balansen er blitt noenlunde solid? Ja, du skal i hvert fall ikke kjøpe de før refinansieringene. Nei. Man kan alltid delta i selve refinansieringen eller kjøpe den i etterkant. Men så var det jo en nyhet der i går fra Saudi-Arabia som førte et lite krakk i den sektoren der. Har du noen tanker?
Ja, det er nok rett og slett fordi det mange som har vært på den supersykelfoten, at de på en måte har sett for at dette er the sky's the limit, og her skal det bare kontraheres eller sluttes kontrakter på høyere og høyere nivåer, liksom inn i evigheten. Altså, så akkurat den tilnærmingen fikk nok en liten sånn reality check med meldingen fra Saudi. Ja. Og tross at Saudi har kuttet 2 millioner fat for å balansere markedet. Ja. Og det er vel omtrent det samme som amerikansk produksjon har økt de siste par årene. Mm. Sånn at Saudi har plenty av ledig kapasitet. Det er ikke noe vits for de å øke den kapasiteten ytterligere sånn på kort sikt. Det er bare dyrt og gir ikke noe inntekt før mange år frem i tid. Nei. Og her da lurer jeg på, for her kommer det jo sånn som nå flere rigselskaper som har falt 10-15% siden den meldingen kom. Og så kan man begynne å regne på hva har det fundamentalt å si for inntjening til disse selskapene. Men da tenker jeg også, da kommer dette her med sentiment inn, for nå har det vært en sånn en tro på en supersykkel der blant en del, og så vil den stemningen kanskje da snu at du får en negativ trend, så den kan overskyte på nedsiden. Er det sånn du tenker? Ja, det kan godt skje. Det er jo, ser man isolert seg på chartene, så kan man i hvert fall vente med å kjøpe. Mm. Det er jo sjelden, det er ofte, det kommer masse analyser på mail, og etter en sånn shakeout, så kommer det til sånn at det er kjøpsanledning. Men som regel så er liksom, du har som regel god tid da på disse kjøpsanledningene. Altså, du trenger ikke gjøre det på dag 1, du kan sikkert vente både 1, 2, 3 og 4 måneder. Så man egentlig ser hvordan det markedet spiller seg ut. Mm. For at det faller bort, en stor etterspørselkomponent faller bort. Kontraktene som inngås er på helt decent nivåer. Men det er på en måte ikke, det er ikke noen grunn til å tro at det skal bli et sånn kjempesamt marked når du tar bort en stor etterspørselkomponent. Mm. Hva annet se på Oslo Børs, hva annet er det dere har tro på om dagen? Eller hva er det dere har tro på om dagen? Ja, hvis jeg ser det der vi har de største posisjonene, det er en liten sektor som heter forbruk, vi har mye da Europris og Kid, som har vært å si, trofaste aksjer, som har bidratt godt over lang tid. Og det er også litt, det er en minisektor på børsen, så det er jo egentlig bare noen få enkeltselskaper der. Men vi har jo sett det at konsum i Norge har jo holdt seg mye bedre enn det med en sånn top-down approach til økonomien skulle det tilsi. Mm. Renten har blitt satt opp jevnt og trutt nå i snart 2 år. Og mange har tatt det som en sånn automatikk at det skulle medføre stort fall i konsum, det skulle medføre resesjon og så videre, men det har jo ikke stemt. Nei. Konsum har jo holdt seg veldig bra. Og da de få aksjene som måtte er godt posisjonert mot attraktive markeder, de har jo levert kjempebra, rett og slett. Mm. Og som du sier, dette er aksjer som har levert bra flere over lang tid. Er det, da gir dere de også kanskje litt mer, jeg vet ikke om handlingsrom er riktig, altså dere er litt mer tålmodige med de aksjene, er det sånn det fungerer? Ja, altså det egentlig er jo idealsituasjonen for oss når aksjer går bra samtidig som den underliggende driften går bra, for da blir jo på en måte ikke aksjene, blir egentlig ikke noe dyrere, nei. Altså den prises jo omtrent på de samme multiplene som for 2 år siden. Mm. Det er mye verre hvis du ser at aksjen forlater inntjeningen og det kun er multiple ekspansjon, da vet du at på et eller annet tidspunkt så må enten inntjeningen opp eller multiplen ned. Mm. Så det er en litt mer ukomfortabel posisjon. Men å eie aksjer i et selskap hvor inntjeningen øker jevnt og trutt, det er jo egentlig drømmesituasjonen da for oss. Mm. Og om aksjen da går litt for fort en periode og sovner bort i en liten periode, det er egentlig ikke veldig viktig. Og så det er jo da, det er vel, jeg vet ikke om det er de største posisjonene i fondet deres, men det er liksom kanskje de største overvektene, eller? Ja, det er veldig merkbare overvekter, for de er jo så små i utgangspunktet. Ja. Og hva er det dere har i andre enden av skalaen, for å si det sånn, hvor dere er undervekta? Ja, materialsektoren har vi lite av for tida.
Og det jo rett og slett derfor inntjeningsforventningene har falt ganske kraftig i de selskapene. Inntjeningen kommer fra skyhøye nivåer. Og da snakker vi om type... Type Yara, Hydro, Elkem. Elkem, ja, ja. Riktig. Ja. Så at det... For to år tilbake da, rett etter invasjonen, så, så gikk jo alle råvarepriser til himmels, så inntjeningen var jo helt fantastisk for de selskapene. Så de prisene på de produktene har egentlig bare falt jevnt og trutt siden det. Inntjeningen er fremdeles sterk, så det er jo ikke noe, sånn, det er ikke noe krise i selskapene. Det er mer at aksjer prises like mye på retning på inntjening som nivå. Det gjør at hvis inntjeningsforventningene stadig vekk nedjusteres, så kommer kursene ned sånn i kjølvannet det. Mm. Så det er mange selskaper vi liker som vi ikke nødvendigvis eier. Ja. Hvor mange aksjer dere har i en typisk portfølje? I norske fondene så ligger det kanskje i overkant av 40, sånn, ja, just normalt sett da kanskje, 40 litt sånn smale portføljer som Gambak, 50 litt bredere portføljer som Alfenberg Norge, varierer litt fra strategi til strategi da. Mm. En annen sektor hvor ja, det er en litt det er en sektor som dekker mye, men tenk på shipping, der er det jo mye inntjeningsestimater som er på vei oppover. Har dere noe, jo, hvordan er dere posisjonert dere for det? Ja, da vi har svelgt noen kameler i shipping faktisk, for det er en sånn sektor som vi har likt å trekke fram i årevis som en sektor vi er forsiktig med, altså fordi at rateoppgangen har tendens til å være litt kortvarig historisk. Men akkurat de siste par årene så har vi jo sett knallsterk inntjening over lang tid. Det er jo liksom litt ulike forklaringer for de ulike segmentene, da, men hvis man ser litt i stort på altså, tankrederiene, enten det er gass eller flytende, og bilskipsrederiene, de har jo tjent vanvittige penger stabilt lenge nå i gode utbytter. Så vi har økt våre beholdninger av de aksjene jevnt og trutt da, de siste par årene. Og det er egentlig for å ikke eie de i mange år tidligere, så er de på en måte blitt sture igjen hos oss. Og det er klart, vi har jo det i bakhodet at ratene faller brått i shipping. Så det kommer aldri til å bli, de kommer aldri til å være på topp 10 over holdingslistene våre, det kommer de aldri til å bli, men i alle fall med. Ja, det er en stor forandring bare det. Ja. Ja, ja. Hvis vi da ser på... Nå er det ingen av oss som har krystallkule, men hvis vi ser på 2024, for at dere skal ha et sånn bra år, god outperformance mot markedet, hva er det som skal slå til da? Ja, de årene vi gjør det bra, det er egentlig når det er noen stabil utvikling, at trendene varer en stund, sånn at vi klarer å rotere portføljene i riktig retning. Det verste for oss er egentlig de markedene som skifter veldig hyppig, liksom av og på markedet. Da er det veldig vanskelig for oss egentlig å holde takten i markedet. Da blir vi liksom mer drivende med sånn som kursene beveger seg uten at vi egentlig får rotert portføljen våre. Ja, det er jo ikke sånne raske endringer, krappe svinger, det beveger litt saktere. Vi har vel 27 milliarder i norske aksjer, sånn at det sier seg selv at vi bruker lang tid på å rotere portføljen våre. Mm. Greit. Nei, men da får vi vel kanskje håpe på et sånn stabilt, kjedelig, svagt oppadgående marked for året. Ja, det er det beste. Det er det beste, ja. Nei, jeg klager ikke på hvis det slår til. Var det noe annet du ville legge til om dagens situasjon, Leif? Nei, det var innom mange spennende temaer nå. Ja, det er bra. Ok, nei, da takker vi for følget, og så høres vi igjen.